Da tar vi inn de to. Jepp. De har kommet i en litt spesiell situasjon med dem. Og den spesielle situasjonen medfører at foreløpig så er det to personer som står helt likt i området. Og da må vi kjøre en ekstra runde på de to. Det betyr at dere alle sammen av scenen, og så roper jeg inn dere to. Er det greit? Skal vi si tusen takk til dem? Gratulerer så mye.